Det har i en årrekke vært nære bånd mellom Norge og St. Olav College i Minnesota. Og også i år inviterer St. Olav Choir til en usedvanlig vakker julekonsert fra Nidarosdomen i Trondheim sammen med Nidarosdomen Jentekor. Dirigent for St. Olav-koret er Anton Armstrong, og på programmet står både amerikanske og norske julesanger. Og St. Olav Choir ønsker på denne måten å knytte enda sterkere bånd til Norge.
God and the
Christmas Day.
På Etterstad står det en blokk, og i denne blokka bor det flere svært ulike mennesker. Vi fulgte dem på julaften, noe som førte til en rekke hjertevarme portretter. Bli med oss videre, se hvordan julen feires i 6 forskjellige hjem. Glad jul, straks på NRK 1. Hele landets orkester inviterer til musikalsk juleselskap i store studio. Og opp gjennom peispipa foran sin veg. Jul med KORK. I kveld 20.45 på NRK 1. Silent night, holy night. They found something out about me. You're saying you killed him? Hid from sight. Last time we met, the circumstances were rather different. Do you forgive me, Papa? I'm asking you to marry me. Downton Abbey julespesial, annen juledag på NRK 1. Dronning Sonja er en fjelldronning. Sammen med Oddgeir Bruaseth har hun besteget fjell i nord og vest. Vi får være med på ferden 1425. Men nå skal vi få en varm og litt annerledes julefeiring. Vi får glade jul. Jeg synes det er et mirakel at jula endelig er her, jeg. Pappa kommer, ikke sant? Pappa kommer. Vi skjønner egentlig 80%. Ja. 75. Ja. Av de som bor her i blokka vår. Adoptert folk. Gamle folk. Skolefolk. Noen jobblige folk. Noen som jobber i kirka. Ja, vanlige folk, egentlig. Når er det startet i kirka i dag? Det er klokka 3. Klokka. Tror du at du treffer noen kjente i år også? Ja, det blir nok det. Mats! Opp og stå! Noen feirer jul nytt, andre feirer jul som i gamle dager. Noen feirer jul som i middeltiden. Noen feirer jul sånn og sånn. Men jeg tror det er veldig forskjellig. Dette er en veldig gammel blokk. Jeg vet ikke hva slags kulturer som gjemmer seg rundt opp i denne blokka. Herregud, for dritvær. Skal dere ikke åpne kalenderen da? Den er min. 24.